ikke stått opp så tidlig siden militæret. Hva arbeidsfordelingen her, da? Jeg slave. Du slave? Hva gjør slaven? Pusse testskia. Pusse? Og så? Det du som kunstneren? Nei, det slavesjefen. Du live i Sør-Korea? Live i Sør-Korea. Jeg nervøs. Vi følger Daniel Stokk, som går sprint i verdenscupen. Rising up, back on the street. In my time, took my chances. Da kjører vi i gang skitesten her på Lygna. Jeg skal teste mine egne ski. Hvem av de to som best, eller? Vi kjører en gang på hvert par, og så ser vi referanser da, på skia, hvor jeg ligger i forhold til Sørlund. Han er alltid... Han sitter bedre i hakket hjemme. Så gir vi tall da på skia. Så 10 betyr at det 10 cm forskjell på skia, og 40 betyr det 40 cm. Og så er det energi, det var nummer 4, eller 0, og det andre var 10. Vi sier det 10 cm dårligere. Fire kjørt mot 6, det rundt 120. Og 4? Ja, og resten langt bak. 2 skilengder, bare skri 200. Spørsmål fra en som ikke driver med dette her. Ja. Når det skøyting, det ikke bare om å ha det gratis mulig, uten struktur eller noe? Jo, det jo egentlig helt riktig det da. Men det handler om friksjon da. Så da enten... For jeg ser på enkel måte da. Når det veldig, veldig kaldt, så det litt fukt i snøen. Så du vil gjerne danne litt av vannhinne mellom skia og snøen. Og samtidig som du vanner for eksempel skøytebane for å få bedre is. Når det veldig vått, så vil du drenere det. Så lange, store, kort. Når det varmt, vil du drenere vann. Og når det kaldt, vil du prøve å skape litt vann. Og så pulveret, det mer å beskytte, som sagt, da, den strukturen som lagt på skia, for å holde disse hele rennet. Ja. Og dritten som ligger i snøen, som vi ser veldig fin ut i den snøen her nå, så det masse skitt i snøen. Det setter seg da mikroskopisk under sålen, og da etter hvert så blir det dårligere og dårligere glid. Derfor bytter jeg ski for eksempel på 5 mil i kålen, fordi det har stor betydning da. Test 1 har Una gjort. Hva skjer nå da, etter testen? Nå må vi gjøre klart retest, nye tester, og så kommer gutta snart. Ja. Skal du gå da? Om jeg skal gå, ja? Ja. Har du glemt at du har tatt meg ut på laget? Du ser jo så sprek ut, så helt ned til leggene. Det stopper jeg. Er det de du tenker på? Gutt, bra! Nå har det vært testet ski 2 omganger her, og nå har våre løpere kommet til stadion. Jeg ser Paul komme gående der, og jeg ser Gøran stå og prate med sin trener. Hei! Hei! Hvordan går det? Det går bra. Det går veldig bra. Gleder du deg? Ja, faktisk. Hva er det? Hva er det? Superdig. Test litt ski, og så finne fram jævelen. Ja. Ute og krige litt. Nå, Paul. Nå er det igjen. Nå blir det renn igjen. Ja, jeg husker nesten ikke hvordan jeg gjør det med å ta på meg ski, men... Ja, du skyver liksom skia til sida da. Altså, hvis du tenker at du går på skjøter da. Litt sånn samme feeling. Så bruker du stavene som hjelp. Så jeg prøver å tenke på det. Ja, prøv å tenke på det. Jeg har gitt en arbeidsoppgave da, Thomas. Er det greit? Nei, men ikke det. Ja, fokus på arbeidsoppgaver. Så er det vel ingen som har det da, når det går.
Jeg liker jo med å gjøre det helt feil, jeg da. Teste når det går til best, sammen med alt annet. Hvordan er det så kom jeg opp? Jeg kan ikke dette, jeg vet ikke. Jeg er dårlig på korsing. Du er jo danset om Arin. Skal vi danse om Arin? Var mamma oppe? Har ikke du blitt nummer to, da? Har du vært så hyggelig her i går og i dag tidlig? Har du ikke blitt nummer to? Jeg hadde fokus på arbeidsgaver, jeg. Det tenkte jeg helt feil. Ingenting. Er du spent eller fryser du, Thomas? Begge deler. Ja, jeg er nervøs. Stadheim, du sier at de må være maks 5 sekunder bak teten når du kommer her hos oss. Ja, da føler jeg meg... Hvis jeg går bak hjemme, så er jeg ganske safe at jeg går videre begge to. Det vi snakker om her er å gå seg videre fra prologen, altså. Vi står vel 500 meter før mål, kanskje? Kom igjen, Paul! Kom igjen, Paul! Kom igjen! Hvor lenge er han, hva synes han? Rundt 5.-6. Så det bra det. Det veldig bra. Så jeg må se videre, så jeg super happy. Du ligger topp 4 her! Og vi kjører! Fjerde plass! Kom igjen opp, fiske, fiske den! Kom igjen, Iran! Tror du det burde gå greit? Tror du det? Ja, jeg tror det. Begge to skal greit gå videre. Vi får se. Helt inn til vann! Han treffer ikke. Nei. Fy faen, Iran! Nei, ja. Er du bra på fingret oppi da? Bra på! Nei, jeg har tatt meg av. Du er 20 nå. Den er jævlig den, flata før bakken. For det går så sakte. Det så, den stjeler så jævlig fart. Du er nødt til å videre til. Ja, og så må du gå, og så går det egentlig ikke fort nok når du går heller. Så når du slår om, så er du egentlig helt daft da. Men det er samme hit på gutta da. Det er ikke optimalt i det hele tatt, men... Nei! Jeg går på liksom... Nei, jeg sa altså arrangementer, jeg har bra, men faen, vi har fått opp hvis du kunne gå til å gå til å gå på. Jeg går på det samme hit. Vi er samme hit, ja. Eller? Ja, rått. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. When the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times, it happens too fast. You try your passion for glory. Runs through the green on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. Instead, I am the target of the Nå er det på vei inn i Storbyta, og nå skal vi gjøre det for 5 minutter. Det er den fjerde kvarten av å hitte, den går vi inn. Det er hittet. Vi satt inn i hjørnet til. Kom igjen, Jørgen! Kom igjen! Og så blir det en ny inn, som tar av plassen, og så blir det... Gikk dårlig, da. Paul er tilbake, det er bra. Ja.